Det er jo ikke bare nede i første etasje her at det spilles main event, spilles også litt høyere i etasjene, hvor det er andre bord som etter hvert skal brytes opp. Akkurat nå så er det interessant på bordet at det spilles en relativt stor pott. Hvis vi ser det som skjer her for øyeblikket, så kan vi jo se et bord hvor det for øyeblikket spilles på riverspill. Bordet ligger altså 3, knekt, dame, konge, 5. Kommer et avsluttende bud på 23 000, som det er Ørjan Skommo som vurderer å syne. Ser her at Skommo sitter cirka på en startstack i forkant av denne potten. I midten så ligger det cirka 20 000, og budet er på 13, så det er et helt standard avslutningsvaluebud her. Men som sagt også, det er ingen flush i bordet. Det ligger konge, dame, knekt, 5-3, og Skommo han finner kastet han. Og tenkte jeg skulle la være å plage deg mens potten var i spill her, Ørjan, men snart bordbrudd. Har du likt deg på dette bordet så langt i dag? Yes, det har vært ok, men det finnes nok bedre bord i lokalet, tror jeg. Var det vanskelig kast, eller var det spill for galleriet? Jeg brukte noen minutter, så det var ikke enkelt. Det var ikke det. Bra stemning i hvert fall her oppe også, hvor det også spilles da main event. Vi holder jo fokuset på main event litt til her i dag, og det er klart, selv om det ofte er mye prestisje å vinne andre turneringer, så er det denne turneringen her som er Rolls-Royce av Norgesmesterskapet.